Har du hørt sånn galskap? Politisk kvarter heter det. Det er en samling med de største galningene i hele Norge. Kan du forstå hvor sånt sånne folk har fått stemmer i det hele tatt? Altså, Hadia Tajik, hvordan kan det være at hvordan kan det ha seg at hun har klart å komme seg inn på Stortinget? Det er veldig sprøtt. Det er ikke at det der er så mange andre som er så gode heller, altså. De fleste er jo helt forferdelige.